Det er mange ulike utfordringer, og bærekraft er jo et veldig bredt begrep, og matproduksjon er veldig kompleks. Vi snakker klimagasser, arealbruk, vannforbruk, pesticider, dyrehelse, sosiale forhold. Men en ting som i hvert fall kan hjelpe på veldig mange områder, som ikke er i konflikt med ulike miljøindikatorer, er matsvinn, altså det å redusere matsvinnet. I dag så kaster vi utrolig mye mat, og FN har beregnet at ca. 1/3 av all mat som produseres, forsvinnes eller kastes. 1/4 av den maten som blir kastet er nok til å brødfø alle de som sulter i verden. Gjennom kartleggingen vår så er det ene leddet som kaster mest mat, det er forbrukerleddet, altså meg og deg. Men det er jo ikke sånn at forbrukerne er jo også det siste leddet i verdikjeden. Så det henger ikke bare sammen med at man er eventuelt skurk eller man er dårligere, men det er jo gjerne der verdikjeden slutter og der kanskje mye matsvinn hoper seg opp. Vi har jo gjennomført spørreundersøkelser i årlig over 10 år, og vi ser at selv folk som sier at de er opptatt av miljø, at de kildesorterer mye, og de vet at det ikke er bra å kaste mat, de kaster ofte mer mat enn de som ikke bryr seg. Og vi ser at det er særlig unge folk og småbarnsfamilier som kaster mest mat. Så det handler ikke bare om holdningen vår, men vi ser også at for eksempel tilgjengelig tid er veldig viktig. At vi kanskje lever i et samfunn i dag der det å ta seg tid til å ta vare på maten ikke helt er verdt det. Matbransjen kan gjøre ganske mye for å redusere matsvinnet, både sitt eget matsvinn, men også forbrukerne sitt matsvinn. Det å unngå å pushe mat, det har jo heldigvis vært noe som store deler av matbransjen har tatt til seg i løpet av de siste kanskje 10 årene. Altså det å ikke ha kampanjer som kjøp to, få tre, er et viktig tiltak. Andre viktige tiltak, når vi spør forbrukerne, er gode åpne lukkemekanismer, altså det å øke holdbarheten på produktet, også etter at du har tatt med deg hjem og åpnet forpakninger. Videre så tror jeg også at matbransjen har mye ansvar med tanke på å hjelpe oss forbrukere med å få en bedre holdning til mat. Altså, jeg tror mye mat kastes i dag, rett og slett, fordi vi ikke verdsetter maten og ikke forstår ressursene som har gått inn i å produsere maten. Matsvinnet i relativt velstående land, altså med veldig rik befolkning, sånn som i Norge, der er det veldig mye matsvinn fra forbrukerleddet. Og så er det jo også vanskelig, fordi vi vet jo at det finnes folk i Norge som ikke har så god råd. Og da er det kanskje ikke så kult å si at vi skal øke prisene på mat. Men jeg tror nok for personlig så tror jeg kanskje at for den gjennomsnittlige nordmann med god inntekt, så kan det hende at maten er litt for billig. Eller at vi ikke helt har historier og holdningene, de rette holdningene knyttet til å forstå verdien av maten. Og da kan jo prisen kanskje påvirke oss til negative holdninger knyttet til mat.